Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. På denne dag, 26. november 1476, Dracula blir fyrste av Wallachia igjen. Jeg har den stasjonære PC-en min foran meg, og jeg har gått inn på startsiden. Og jeg skal nå lese det det står om det på startsiden. 1476. Dracula blir fyrste av Wallachia igjen. Etter å ha fordrevet sin rival, lot Vlad den tredje Dracula seg krone som Wallachias fyrste for tredje gang. Området ligger sør for Transylvania i dagens Romania. Dracula betyr sønn av dragen. Han hadde også det megetsigende tilnavnet Tepes, spidderen. Historien om Draculas grusomhet inspirerte Bram Stoker da han skrev romanen av samme navn i 1897. Ja, jeg synes at historien er veldig interessant, og jeg vil jo si at Dracula, det synes jeg også er veldig fascinerende. Jeg synes det, altså. Absolutt, altså. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.